Wikipedia 2011. På en side kallet Fakta fra fylket skriver Wikipedia følgende: 2MKB er kulere enn 2MKA. Men er dette den hele og fulle sanningen? Eller er det bare reinspika laugen? I denne informasjonsfilmen skal vi se nærmere på hva som virkelig er sant. Og vi begynner ved å se på A-klassen. Hva er det som gjør at A-klassen er mindre kul enn B-klassen? Nummer 1. Der skriv og framfør dumme dikt. Obama, du er så kul. Feirer du jul? Du har ikke mye hår. Du har brune lår. Obama, du er grei. Jeg blir så lei. Ikke grin, du er fin. Du vil leve livet i et fjell, fordi du er ekstrem, Obama. Nummer 2. De er nerder. De sier masse rare ting. Glasset, det er laget av melkesyra. Vann! 4. De er slappe. Fortell litt om dagen, Elin. Jeg sov 2 timer lenger enn jeg skulle. Så kom jeg på skolen på 10, og så har jeg bare satt og hørt på musikk. Så du har ikke gjort noe? Nei. De sniker seg inn i vindauget om natta. De er slemme mot andre. Marit, øynene skal dø. Veldig slemme. Men hva med B-klassen? Hva er det som gjør deg så spesielle? Nummer 1 til 100. Alt. Nummer 101. Silje Bråstad. Men hva sier elevene selve om hvem som er best? Hva synes du om 2MKA? 2MKA. A. A. Det ligner ikke på en A, men A. Suge. Hvem er best av 2MKA og 2MKB? 2MKB er best i hele verden, og da er ikke 2MKA. De suger ræv. Hvem tykker du er den beste av 2MKA og 2MKB? Jeg er fra Ørland, verdens beste plass! Denne informasjonsfilmens konklusjon blir derfor: Wikipedia har alltid rett.